Ai verificat un lucru de recambiolo, de dat, mă rog, pentru că știu cum o fac de un alt mai pe afară. Nu am acabat de el, sau cum va veni, de cum te... Hai, am trecut ai, ale... Ja, så du kommer fra, du kommer fra Kajen, kjører rett frem. Men du kommer fra Vestlandet, så kommer du jo, så kjører du til Vestlandet. Så da kjører du egentlig rett frem. Du kjører på veien, ingen svinger eller noe som helst. Fire mil, og så får du bare ned igjen når du har kjørt det. Trim, er du våken? Är du våken? Hä? Så, det var det.